Hei og velkommen til en ny liten sekvens med. I dag skal vi jobbe med Tabita. Jeg vet ikke om du har sett at det har kommet en ny bok. Den kom for 3-4 måneder siden, og boka heter Tabita fra skogene. Dette er en litt annerledes bok enn de andre bøkene jeg har skrevet. Denne boken er bare en fortelling, og ordvalget er avansert. Så dette er en bok på morsmålsnivå. Absolutt, det vil jeg si. Det er mange ord og veldig mye man kan lære her. Både når det gjelder vokabular og om hvordan Norge var for mange år siden. For i denne boka så går jeg tilbake i tid. Jeg går 200 år tilbake i tid, til den gangen da Norge var et veldig, veldig fattig land. Norge var jo Europas fattigste land i en periode, og det glemmer vi kanskje ofte i dag, fordi Norge jo er et av verdens rikeste land. Men jeg synes det er viktig å huske på denne delen av historien. Vi har mye å lære, og vi må være ydmyke, tenker jeg. Så velkommen inn i Tabitas verden. Jeg vil lage noen sekvenser nå, hvor jeg går gjennom deler av kapittel 1. Nå vil jeg starte helt i begynnelsen av boka, og så får vi se hvor langt jeg kommer. Denne boka har ganske mange kapitler, men det er ikke en veldig stor bok. Men det er mye innhold, og det er mye som skjer. Det skjer mye i Tabitas liv. Hun er en spesiell jente. Jeg er veldig glad i Tabita. Tabita fra skogene. Og jeg håper du også vil bli glad i Tabita. Og at du kanskje har lyst til å bli bedre kjent med henne. Hun er en spennende og spesiell jente. Og vi skal følge henne i denne boka gjennom alle hennes opplevelser, gjennom hennes utfordringer og gleder, og ja, det er mange ting som skjer. Og dette er jo en barnevandrerfortelling. Det er fokus på disse barna som måtte ut og vandre. Altså, de måtte dra bort fra sine hjem fordi foreldrene var så fattige at de ikke klarte å ha mat på bordet. Og deres siste mulighet var å sende barna ut for å jobbe på en rik nabogård. Og da måtte, eller ikke nabogård, men en gård som lå langt unna. Barna måtte ofte vandre i flere uker for å komme til denne gården. Og det skal Tabita. Men hun skal ikke vandre ennå. Ikke i kapittel 1. For nå er hun bare en liten baby. Og det første kapitlet heter «Et plutselig gløtt i skogen». Et gløtt, det er når man plutselig får se en liten del av noe. Hvis du kan tenke deg at du står i skogen, og det er mange trær, og det er veldig tett med skog og løv, og så åpner det seg litt, og så får du se sola. Da er det et lite gløtt. Men du kan også tenke deg at du kan åpne en dør, og så får du se litt inn i rommet som døren fører inn til, og da har du døren på gløtt, eller du ser et lite gløtt av rommet. Så det er å se en liten del. Og et plutselig gløtt i skogen, ja, det er noe som plutselig viser seg. Hvis vi leser, så får vi se hva det er. Men her starter det med Knut og Jofrid. En morgen i august sto Knut og Jofrid opp, før solen hadde kastet sine første stråler over åskammen. En ås er jo på en måte den ene siden av en dal. En dal har jo denne formasjonen, ikke sant? At det går fjell opp på begge sider,
Ofte så har disse fjellene masse skog og trær, når vi snakker om en dal. Og en ås er den ene siden av dalen. Og åskammen er på toppen. Kammen er på toppen, det er det tynneste punktet. Så her er det solen som kaster sine første stråler over denne toppen. Lite ante de. Ja, de visste ingenting om. Lite ante de at nettopp denne dagen kom til å bli en skjebnesvanger dag i deres liv. Skjebnesvanger, det betyr at det er en spesiell hendelse, fordi det vil få konsekvenser for hvordan livet blir senere. Så det er en veldig viktig dag, fordi denne dagen får konsekvenser for hvordan livet blir. Det er noe skjebnesvanger. Svanger, det er jo å være gravid. Så en dag som er gravid, som har masse skjebne inni seg, som har masse viktig historie og veldig mye viktig inni seg. En skjebnesvanger dag. En dag full av noe som er viktig. Så for eksempel da du bestemte deg for å kanskje flytte til Norge, så var det en skjebnesvanger dag i ditt liv. For den dagen fikk jo konsekvenser for hvordan livet ditt har blitt senere. Og det visste de ikke. Lite ante de at nettopp denne dagen kom til å bli en skjebnesvanger dag i deres liv. De kunne aldri ha gjettet seg til, altså de kunne ikke vite dette, de kunne aldri ha gjettet seg til at deres tilværelse, altså deres liv og deres eksistens, fra og med denne dagen ville bli snudd på hodet. Når noe blir snudd på hodet, da endres alt. Da får man en nesten som en revolusjon inn i livet. Det kommer noe helt nytt. Men det visste de ingenting om denne augustdagen. Men vi som leser får jo en liten anelse om at det skal skje noe spesielt akkurat denne dagen. De hadde bestemt seg for å dra ut i grålysningen. Grålysningen, det er den delen av dagen eller av morgenen hvor det akkurat holder på å bli lyst. Det er ikke helt lyst ennå, for det er litt grått og det er litt mørke igjen fra natten. Men det er i ferd med å bli dag. Dagen har ikke kommet helt, og det er ikke fullt lys, men det er sånn midt imellom. Så på morgenen så kaller vi det for grålysning. Men på ettermiddagen, når det holder på å bli mørkt, da kaller vi det for skumringstimen. Da går vi inn i mørket, men på morgenen går vi inn i lyset. Så da har vi grålysning og skumringstime. De hadde bestemt seg for å dra ut i grålysningen for å bruke denne tidlige høstdagen til å lete etter et lam som hadde forsvunnet. Søyen deres, det betyr lammet deres, men det er jentelam. Det er en hund. Så alle dyr har jo forskjellige navn ettersom de er jenter eller gutter. Og søye, det er det feminine. Og vær er hannen. Søyen deres hadde fått tre fine, friske lammunger for noen få måneder siden. Lykken var stor på den vesle gården deres da lammene så verdenslys en vårdag i april. Å se verdens lys betyr å bli født. Jeg synes det er et fint uttrykk for å bli født, å se verdens lys. For det fattige paret betydde disse tre lammene mer enn noen rikmann kunne forestille seg. Ikke sant? At en person som er rik kan ikke forstå, har ikke mulighet til å forstå hvor viktig disse tre lammene var for Knut og Jofrid, som er fattige.
For dem representerte dette masse muligheter. Mat og ull, og det var en slags redning for dem å få tre lam, tre friske lam. Men dette kan være vanskelig for rike mennesker som har alt, å forstå hva det faktisk innebærer. Det er vanskelig for dem å forstå hvor viktig tre lam kan være. Og så har de mistet ett lam, og det er jo selvfølgelig veldig dramatisk. Med disse tre lammene kunne de med tiden få både klær, ikke sant? For de kan få ull fra sauen, og mat for lange tider. Lange tider, det er et uttrykk for veldig lenge. Når fattigdommen banket på døren, det er jo selvfølgelig en metafor. Når fattigdommen banker på døren, altså når fattigdommen melder seg, når den kommer, når den viser seg, når man kan kjenne fattigdommen. Når fattigdommen banket på døren og trengte seg inn i alle kriker og kroker. Verbet å trenge, det kan jo bety å ha behov for. Jeg trenger mat, jeg trenger drikke, jeg trenger et sted å bo. Å trenge og ha behov for. Men her er det ikke den betydningen av trenge. For å trenge kan også bety å presse seg fram gjennom noe. Og her er det å trenge seg inn og presse seg inn i alle kriker og kroker. En krok er jo inne i kroken hvor du har to vegger og den delen i huset. Og ofte så har vi det sånn at vi bruker to ord som betyr omtrent det samme. Kriker og kroker, det er det samme som ting og tang. Altså at vi sier ting, og så sier vi tang, som egentlig ikke betyr noe, men vi legger til et ord for å snakke om det samme. Det er litt sånn med kriker og kroker, at vi sier det samme to ganger, men vi leker litt med ordene. Så når fattigdommen kommer inn overalt i huset, ikke sant? Det er det det betyr. Og når man satt der med sulten gnagende, når noe gnager, så kan man kjenne at det virkelig beveger seg. Å gnage kan være den bevegelsen, men når det gnager i tarmene, så gjør det vondt i magen. Tarmene er jo det vi har inni magen ved fordøyelsen. Ja, da forsto man hvor mye ett enkelt lam betydde. Ikke sant? Når man sitter der og ikke har noe, man bare er sulten. Da forstår man at ett lam, det betyr mye. Lamungen måtte finnes så sant råd var. Det er et litt gammeldags uttrykk, men det brukes fortsatt. Det betyr at det er noe som er viktig. Eller så kan vi også si lamungen måtte finnes hvis det var mulig. Hvis det var mulig å få det til. Og hvis Gud ønsket det. Her i denne teksten så er Gud med ofte, spesielt når vi snakker om Jofrid. Og tidligere så hadde jo religionen eller kristendommen en helt annen rolle i det norske samfunnet. De fleste mennesker trodde på Gud eller hadde et forhold til Gud, og Gud hadde en annen posisjon i samfunnet. Og de inkluderte Gud i alt knyttet til jordbruk og vær og ting som skjedde. Så derfor står det hvis Gud ønsket det. Gud måtte ønske at dette lammet skulle finnes. Så sant råd var, hvis det var mulig. Og de ville starte søkingen, altså letingen. Etter den vesle skapningen. En skapning kan være et dyr eller et menneske. Noe som er skapt, men ikke planter. Det gjelder dyr eller mennesker. Og de ville starte søkingen etter den vesle. Vesle betyr lille. Skapningen tidlig på morgenen. I sitt stille sinn, det er et uttrykk som betyr helt privat. Inni seg. Bare med sine egne tanker. For seg selv, i sitt stille sinn, fryktet, var begge to redde, fryktet begge to at det var ulven.
som hadde vært på ferde. Som hadde vært på ferde, altså som hadde gjort noe, som hadde vært ute, som hadde vært aktiv. Altså som hadde tatt landet. Men for disse to fattige var håpet og troen sterkere enn mismotet og rådløsheten. Når man føler mismot, da har man ikke mot, da har man ikke tro, da har man ikke håp. Men håpet var sterkere enn det motsatte. Og troen var sterkere enn rådløsheten. Når du er rådløs, da vet du ikke hva du skal gjøre. Da er du uten råd. Men de håpte og trodde mer enn at de var mismodige og rådløse. Inntil, altså fram til, inntil det motsatte var bevist, ville de tro at lammungen bare hadde forvillet seg bort fra moren sin. Å forville seg bort, det betyr å miste retningen, ikke vite hvor man er, dra bort til et sted uten at man ønsker det, uten at det er intensjonen, og så vet man ikke hvordan man skal finne tilbake. Det er det de håper. De håper at det skal være mulig å finne denne lammungen som de nå altså har mistet, og som er så utrolig viktig for de to fattige, Knut og Jofrid. Ja, da stopper jeg. Og så vil jeg lage en ny liten video ganske snart. Kanskje har du lyst til å følge med videre i kapittel 1 av Tabita fra skogene. Takk for nå.